En atmosfærisk kino, det var noe som oppstod i USA på slutten av 1920-tallet. Det var en amerikansk arkitekt som heter John Eberson som startet, og han endte med å da tegnet over 100 slike kinoer i USA. Og det spredde seg rundt i hele verden. Men så vidt vi vet, så var Frogner den eneste som har fantes i Oslo. Man skulle sette folk i stemning. Publikum skulle ikke være en passiv tilskuer som var plassert i en sal, men man skulle være en del av en helhet. Og det store poenget var å få folk til å føle at de var utendørs. Så man innredet og malte vegger og gjorde disse grepene for å skape illusjonen at du for eksempel var i antikkens Hellas, eller i en hage, eller på en plass, men det skulle alltid være Europa. Og det kan ha vært fordi den nyklassisistiske arkitekturen var jo det som var i vinden på den tiden, når man så tilbake til antikken, og så det er mulig at Europa ble sett på da som kulturens vugge, og det var dit man ville.